Det høres veldig spennende ut. Jeg har jo blant annet vært på Døves kulturfestival. Og det var en veldig spennende, men spesiell opplevelse, fordi at du oppdager at språket er så ufattelig viktig. Og når du skjønner språket, så blir du på en måte over, altså sånn litt utenfor, og blir avhengig av tolk. Så det var veldig lærerikt å tenke at her er jeg utenfor, fordi at jeg ikke kan språket. Og da kan du tenke seg hvordan det er også motsatt. Så jeg synes det å tenke nye måter er veldig, veldig spennende. Og det er veldig flott, fordi at de da både tar utfordringer med å lære seg selv noe nytt, men ikke minst det å ta ansvar for kommunikasjon med døve og tunghørte. Og det er jo imponerende, rett og slett. Det viser at de ungdommene har både et stort, de tar jo et samfunnsansvar ved å sette i gang noe sånt, og gi andre ideer om det også. Men det er klart at de tar jo et kjempeansvar for sine kamerater, sine medelever. Jeg gjør jo det fordi jeg bruker å si at Trondheim er døves hovedstad. Vi har 10% av den døve befolkningen i Norge som bor i Trondheim. Og vi har mange kompetansemiljø her, og vi har også et godt utdanningstilbud på universitetsnivå og høgskolenivå. Så jeg tenker jo at hvis det er noen by som skal gjøre det, så bør det være Trondheim. Fordi at antallet døve er så stort her at det er et ekstra behov for det. Så jeg synes det høres veldig spennende ut, både å utfordre videregående skoler, men også utfordre ungdomsklubbene våre. Fordi at det er jo et tilbud som skal, synes jeg da, fange det brede laget av befolkningen, og der er jo også døve og tunghørte ungdommer en del av. Det tror jeg har en betydning i form av at når du setter i gang nye tiltak, så er det alltid bra å ha noen utenfor som kan kikke deg i kortene, og som kan gi deg bakemeldinger i forhold til prosjektets utvikling. Men det som også er positivt, det er jo dokumentasjon av prosjektet, sånn at det har en overføringsverdi til andre. Og jeg håper jo det her blir så vellykka at det forskningsmaterialet og det grunnlaget kan være med å styrke det videre arbeidet for andre også. Jeg tenker jo at det har blitt mye bedre, fordi at man har fått på plass tilbud som i større grad gjør at man er ikke alene. Altså, vi har fått på plass for eksempel omsorgsboliger for eldre døve og døvblinde. Vi har fått på plass tilbud for eldre døve, hvor det er tegnspråkkyndige ansatte, altså døve selv, men også hørende som kan tegnspråk. Vi har fått på plass utdanningsløp, slik at ungdommer kan få tatt utdanning på en helt annen måte enn før. Men fortsatt så er det mange hinder. Fortsatt er det utfordringer både i forhold til tolketjeneste og den biten der. Det er nok kunnskap i kommunens tjenesteapparat i forhold til å håndtere spørsmålstillinger. Men også, tror jeg, en sosial utfordring fordi at språket er en så stor barriere. At det er en utfordring å integrere eller å ha felles arrangement. Og det er jo et hinder som er der, og som er vanskelig å overstige. Men jeg oppfatter vel at det er mer åpenhet, mer kunnskap, og døve mer synlige i samfunnet enn før. Og det er positivt. Det er jo en stor forpliktelse for minoriteten å ta imot dere majoritetsungdommene og inkludere dem. Og språk, begge veier, kan jo være veldig ekskluderende. Så det er jo en utfordring også for minoriteten å inkludere, selv om du ikke kan tegnspråket godt nok.
og motsatt. Så det er en utfordring minoriteten har, med også å inkludere den veien, for da blir jo de hørende en minoritet i den nye sammenhengen. Ja. Og det kan jo være lærerikt for den som er minoritet å oppleve også.